Da Nederland trente på EM-arenaen for et par dager siden, så var det 40 000 mennesker på tribunen. Det litt andre forhold her i Wroclaw når Russland har sin trening dagen før de EM åpnet mot Tjekkia. Og et av spørsmålene her har med Arshavin, du. Og jeg og Knut har jo da selvsagt teket plass på kommentatorposisjonen. Vi gleder oss jo veldig til å åpne dette her i morgen, fredag kveld, altså på Kanal 9. Et av spørsmålene rundt lagoppstillingen til Russland, det midtspissposisjonen. Kersakov fra Zenit St. Petersburg startet i generalprøven mot Italia. Det vil si at Pavlyuchenko og Pogrebnyak, de to Premier League-profilene, de startet på benken. Ja, de spiller med to kanter på dette russiske laget som veldig glad i å gå inn i banen. Veldig spille. De går nødvendigvis ikke rundt for å legge de gode innleggene. Det krever at du har en spiss som i stor bevegelse, som setter seg selv opp i de gunstige posisjonene uten ball. Og da må du ha en spiss med selvtillit, en spiss som med god form og spiller på det ekstra overskuddet. Og det tror jeg Advokat leter etter i dag. Og så jo Kersakov, han jo en spiller i Zenit St. Petersburg, som veldig mange andre i dette russiske laget. Ja, det et poeng, det at av alle EM-lagene så tror jeg Russland har hentet flest spillere fra færre lag, når de plukker ut elveren sin. De har midtstoppere og en keeper fra CSKA Moskva, og nesten resten av laget hentes fra Zenit St. Petersburg, og det kan være poeng når han skal velge spisser. Han har for øvrig Borte litt kritiserte advokater og gi sine tidligere Zenit-spillere litt for store fordeler. Jeg og du, Knut, har jo tippet Russland blant de største potensielle overraskelseslaget. Vi har gjort det, og jeg tror nettopp det at han dyrker denne samhandlingsbiten, og han dyrker den gode følelsen som de har på en god sesong sammen i Russland. Det gjør at Dick Advokat kan få det aller beste ut av laget sitt her i EM, og kanskje bli overrasket til laget nummer 1. Ok, klokka 8 så trener Tjekkia her i Wroclaw. Vi er tilbake med en liten rapport på deg og meg.